Jeg røyker bønner, og det skal du drite i. Jeg tror jeg må ta det en gang til. Jeg røyker bønner, og det skal du drite i. Jeg kan røyke mange tenter lett uten å dette. Afghan og Marokk, ja, det går ned. For jeg inhalerer lett alle former for THC. Når jeg er stein, så er jeg ufarlig. Jeg vil kysse mine kvinners lyst og kalle henne for darling. Men er jeg på gatene for å kjøpe sjal, da peser jeg til at vekta er på rett sand. Jeg trenger ikke alltid kjøpe for å bli skjedd. Jeg har hundrevis av venner som også digger rev. Det er også veldig viktig for meg at hasjen, den er fet og seig. Men pass godt på, for politiet kan komme for å ta din lille bønne som du har i ditt skap. Kast den med glede i ditt gap. For å spise sjal er også fornuftig. Bland ut med smør, så blir hodet luftig. Men pass litt mer på hvis du dyrker potten selv. De veier også jorda og føler seg vel. De føler seg som helter. Mens du i bare tenkta kjenner latteren din felter. For å fyre en fest er ingen samfunnsproblem. Og jeg er pissestein, er jeg som sagt kjempegen. Og det skal dere politikere være lykkelig over, at jeg er for stein til å rekonstruere deres drittlover. Jeg driter i at jeg blir kalt kriminell. Fri i hasj, jeg er kriminell allikevel. For dette samfunnets farve er plass. Og jeg synes det frisker jævlig opp med å røyke mye hasj. Jeg røyker hasj hver dag jeg har lyst, men det er ingen visst i åpist. For selv om jeg bak en gitterdør har min grev, vil jeg alltid når jeg vil fyre en av drev. For jeg er en bønnefrik, og det å være stein synes jeg er kiks. Fyr en Jonas eller tos ifra et lønn, vil jeg sovne i. Jeg kan røyke mange tette lett uten å dette.